Det på tide å våkne. Hver dag står 600 Schneider elektrikansatte opp over hele Norge for å redde verden. Sammen løser vi verdens største problem. Energiforbruket vårt øker. Utslippene må halveres. Det et av verdens største problem. De smarteste hodene jobber hver eneste dag med å sikre at hvert eneste bygg blir så smart og energieffektivt som mulig. Vi i Schneider Electric har løsninger som drastisk reduserer strømforbruket på en smart og sikker måte. Mer enn halvparten av verdens CO2-utslipp kommer fra strømforbruk, og mye av strømmen brukes i bolig, bygg, industri, datasentre og kritisk infrastruktur. Ikke glem oppdrettsnæringen. Ja, akkurat. Her må vi spare energi. Det jo helt tydelig at vi har en jobb å gjøre. Jeg har lurt meg inn i kvinnenettverket Elektra for å få med de spennende tingene som skjer der. Og det så mye kult som skjer på huset her hver eneste dag. Vanskelig å få med seg alt. Det her det skjer. Med 30% kvinneandel er det klart det skjer mye kult. Vi har ikke alle svarene, men vi har nok til å utgjøre forskjell her og nå. Men det en tøff jobb å redde verden. Da det viktig at det sammen med folk som gjør det gøy å dra på jobb, som bruker hodet og som tar utfordringen. Sammen løser vi verdens største problem. Våknet du nå? Du? Gresset blir vel ikke grønnere enn dette?